Hei, jeg heter Frode Sekanine. Min store interesse er film og TV. Det startet med at jeg fikk lov til å bestemme hvilke filmer vi leide hver søndag. Og så fikk jeg TV og video på rommet i første klasse på barneskolen, og da kutta jeg ut alt som het lek, og heller satte meg foran TV. Det som er så fantastisk med film, det er at hver sjanger er skapt for å tilfredsstille meg og mine følelser. Du har komedier til å få deg til å le. Barnefilmer for å appellere til barnet i meg. Du har thrillere til å få spenning i hverdagen. Den filmen som har gitt meg mest i løpet av livet mitt, det er E.T. The Extraterrestrial. Jeg var heldig nok til å se den på kino for et par år siden. Jeg hulka rett og slett i salen, og etter den så måtte jeg ta med to Despril og legge meg nedpå. Det gjør den filmen med deg gang på gang. Jeg gir den en firer.